Og det som virkelig gir meg ekstrem, skal vi si, livskvalitet av trening, ja, som jeg har oppdaget i år. Mm. Har du oppdaget noe i år? I 2021 altså, eller sånn? Altså, fy faen, hvis du sier at du har begynt med rytmisk sportsgymnastikk nå, Wolfgang, da, det er ikke så langt, det er ikke så langt. Er det yoga? Det er pilates. Har du begynt med pilates? Jeg, fortell om din vei inn i pilates. Har du fortalt meg om det podcasten før? Ja, ja, okay, ja, alt for mye egentlig. Okay, men, okay. Så jeg har en dame nummer to nå, for å si det sånn. Ja. Nicole på YouTube. Nicole? Ja. Det er helt rå. Move with Nicole, det er mange som har spurt hvilke videoer. Jeg er fortsatt på Nicole ennå, jeg har ikke gått over på noen nye nivåer, men det var egentlig at jeg var så drittlei å være dårlig i ryggen og stiv. Altså jeg står med strake bein og greier ikke å ta fingrene mine i bakken, så tenker jeg sånn, faen altså, jeg har alltid liksom vært... Så skal vi si godt trent eller god, liksom, du har alltid vært godt trent. Men jeg har aldri, altså jeg har vært stiv som en stokk da. Ja. Så tenker jeg når jeg står opp skal tømme oppvaskmaskinen om morgenen, så er det liksom og jeg nesten går ned og tar meg på knærne for at liksom å tenke sånn, jeg er kanskje sterk i bein og kropp, men det er sånn for magemuskler og rygg, altså det er bare dritt. Og så begynte jeg med pilates, tenkte jeg, hva er det med pilatesgreiene? Nå skal jeg bare, faen, jeg kan ikke gjøre noe annet, for jeg hadde fått så jævlig vondt i rygg, eller et eller annet sånt som kommer sånn periodevis. Hvordan gjør du med ryggtrømmen? Ja, masse sånn prolaps og sånt. Og sånt. Så ja, men er ikke det over? Fikk ikke du roa ned prolapsen? 2-3 uker inn i den pilates, da sa jeg til meg selv bare sånn, nå skal jeg gjøre pilates i en måned, hver eneste dag, selv om jeg har drukket alkohol eller vært ute. Ja. Så jeg satt og gjorde pilates 11:30 på kvelden før jeg la meg. Hva er typiske øvelser? Det er vel gjennomgående, du bruker egen kroppsvekt da, ja. Ligger på en matte. Er det samme som når jeg gikk inn i trimrommet på NRK i gamle dager, så driver Jon Almos og styrer på en sånn slynge? Nei, så du det hun, hva heter hun der, som du hadde med inn i en episode der, hun der, Funkingene? Ja. De øvelsene hun gjorde der, ja. Som du sa, det der kunne jeg også gjort. Mm. Det der er veldig som basisen av, som på en måte ville vært den verst tenkelige treningen å gjøre for en 20-åring når jeg var fotballspiller. Det der, ja, synes jeg var bare direkte flaut og pinlig, ja. Sånn, alt som hadde med greien der å gjøre. Ja, at du er på en matte og bruker kroppen. Det er jo gardinen igjen og sånt da, ja. Å styre på. Og du er litt flau, og bare håper du aldri blir tatt på fersken. Ja, nå jeg merker jeg at jeg gir mye mer faen i det nå, ja. Men plutselig så bare merker du at jeg er bare så ekstremt mye sterkere i det som på en måte jeg alltid har med sunt klatrer og turner og sånn, så ja. Folk som bare ser sånn helt sinnssykt sterkere. Så sånn der, hadde du greid å henge på fjellkanten? Nei, er du sjuk? Og dra deg opp? Nei. Sånn, tenk om jeg skal henge på fjellkanten. Jeg har lyst til å dra meg opp på den fjellkanten. Ja, nei, det er ikke sjans. Ja. Men jeg hørte jo podcasten der du hadde med han Magnus Midtbø, ja. Som jo også er veldig fascinerende, som jeg ble litt imponert over i Mesternes Mester. Mm. For der er jo bare helt sånn tydelig at han har en sånn core-muskulatur som er helt rå, liksom. Og bare når han driver og styrer på der, så tenker jeg sånn, ja, der er det liksom bare, da er du bare gjennomtrent da. Han kommer tilbake. Oi, nei, shit, en ny allerede. Altså... Kjennere mener jo at Magnus Midtbø skulle vunnet Mesternes Mester. At hadde han ikke vært så dårlig til å kaste ball, så hadde han vunnet hele dritten. Ja, fy faen, det var vondt å se på, ass. Han tok det pent. Og det er jo alltid beundringsverdig med folk som tar sånne ting pent. Mm. Fy fader! Og det der, og apropos, det er altså begynne å prate om liksom mentalt press da. Mm. Når du har ganske god ledelse fordi du har den helt rå core-muskulaturen, som jeg tror det heter. Og han bare nailer det, og han Håvard der, og han Aksel Lundsvindal, det bare er så langt bak da, for de klarer ikke å sitte i 90 grader, når de klarer liksom ikke de statiske øvelsene som Magnus Midtbø, fjellklatteren, bare nailer, ikke sant? Mm. Og han har så stor forsprang, kommer ned der, og så skal han bare treffe gjennom et hull med tre baller, og så kan han da komme seg direkte til finalen i Mesternes Mester. Mm. Og så bare, det bare går ikke. Mm. Ikke sant? Og der er det jo kanskje den mentale biten som han der, Aksel Lundsvindal, er helt sinnssyk rå på. Ikke sant? Han du får i podcasten en gang, Aksel Lundsvindal. Jeg tror det blir bare vanskelig. Ja, det tror jeg. Han, han, er, han er, i diverse styrerom. Han er jo også ny programleder for Mesternes Mester. Ja, det er sant. Det. Fy faen, det er ikke det veldig gøy? Det er moro. Ja, det synes jeg. Altså, det programmet der oppdaget jeg i fjor. På 11. sesongen. Det har gått i 10, det har vært Norges mest sette TV-program i 10 år. Og så tenker jeg sånn, faen, skal jeg sjekke ut det? Men det er bare tegn på at det begynner å bli eldre, sant?
Jag börjar bli äldre, lika så familjeunderhållning och kosa med det och ja, fader heller. Men det är rart hur liksom faktiskt att ting bara sånt så det programmet där börjar bara mer och mer appellerande, sånt så var det så först aj, sån där reality med vuxna. Aj, fy fan norsk reality. Oh shit. Men han Tom Stiansen har ju ledat det där 70 grader norr i årsvis. Ja ja. Ja, han var visst nog ganska dålig programledare i starten så han är Eivind Landsverk. Han gjorde ju så mycket han grejde inte att snacka och gå samtidigt. Jo, men det kan så det är ju men han fick sitt tvärt. Ja ja. Och där och tippa Tom Stiansen, han är säkert han har brukt hela livet på att preppa på de tingar som han ska vara god på i ögonblicket, inte sant? Det är det som är fascinerande. Och det är därför det gör så de som gör det väldigt bra på alla ting i Mästarnas mästare för det är helt sånt tydligt har att vi har respekter av ting som de liksom har övat på då. Är det fascinerande, det är spännande konkurrens. Jag likte ju också Norges tuffaste då. Ja, jag skulle att han har Magnus Midtbø där vi snackade om den där kärnmuskulaturen. Det där är sån där kanske är min mittlivskris där bara sån där jag syns det är mycket sån jag har mer lust att kunna vara klättra som en apekatt och göra de grejerna där och så på att det verkar som det verkar för mig som mycket mer äkta styrke än sån träningsstudiostyrka som jag fått sån väldigt aversion mot speciellt det corona stängt någon var liksom faktiskt bara träna med kroppsvikt och du måste bruka sån höftparker och sån så är det sån där jag tänker sån där det är styrketräningsgrejerna så håll på med som du som kör sån tre serier med så egentligen bygger mycket sån volym sån typ sån sommarkroppsträning då som kanske inte akkurat gör ryggen så mycket starkare då egentligen gott på egna så du kan få väldigt fin shred. Ja, alltså, du får ju muskler att bli stark och sånt, men jag var fortsatt stiv som en stock. Jag hade ju inte grejd och men tror du att det är lite sån är det lite sån Wolfgang som jag känner Norden när jag tar den resan med för att liksom sörja för att kroppen min ska hålla längst möjligt att du och nog på ett annat tidspunkt här i livet tänker sån fan jag har lust att kroppen min ska liksom vara helt korrekt. Alltså ja, sånn, du vill vara sån naturligt stark. Alltså du vill att kroppen din ska adlyde och göra som du säger och inte ha något trubbel med det.